faen, nei! Noen kidnappere! Kan du hacke den? Ja, ja. Meldingen Take Action kommer fra et nummer registrert på en viss Wolfgang Schwarz. You took the coin. I know nothing about that coin. But I need it to find the Kepler's diamonds. Løp, Nora, løp! Det er Nora i bilen. Vi må redde henne. Nora, denne veien! Kom igjen! Pappa! Løp, Nora, løp! Jeg må gjøre det for deg. Det er turfyrskryptering. Beste for at Nora er i skikkelig krise. Besten! Stepp meg ut! Hallo! Nora, hvis vi finner skatten før svart, så kan vi gjøre byttehandel. Han får skatten, hvis vi får fanden din. Det er stikket i riktig posisjon, mot Venus. Yes! Du er bare helt fantastisk! Mente du det så? Ja. Hva skjer med deg da? Når jeg har funnet skatten? Slipper de deg fri da? The diamonds, please. She's caged like a rat. She has nowhere to go.